Hei folkens, og velkommen til denne spesialvideoen i anledning at jeg har nådd 900 abonnenter. Tusen hjertelig takk til alle nye som har abonnert, alle gamle, og ja, rett og slett tusen takk for alle som har abonnert og ser videoene mine. Og det er også en veldig fin dag å nå det på, for at i dag er faktisk bursdagen min, så jeg tar det som en fin bursdagsgave fra dere, og takke for det. Men i denne spesialvideoen så tenkte jeg å gjøre noe litt annerledes, for at i mange av videoene mine på denne kanalen her, så har jeg spilt for det meste FIFA, og jeg føler at jeg har ikke gitt mange av dere muligheten til å lære å kjenne meg så veldig godt da, på grunn av at jeg har for det meste spilt FIFA, og det er litt sånn, du lærer ikke å kjenne en person når jeg ser en spill FIFA. Så jeg tenkte at i videoen her så skal jeg fortelle dere 10 ting om meg som dere kanskje ikke visste. Det kan jo at det er noen av dere som vet noen av de tingene her, men det er sannsynligvis mange av tingene her enkelte folk ikke vet om meg, så jeg har satt opp 10 punkter, fakta om meg som dere kanskje ikke visste. Ting nummer 1 er at jeg har ekstremt høydeskrekk. Det er sånn, altså, jeg tror det finnes folk som har mer høydeskrekk enn meg, men hvis jeg står, jeg vet ikke, på en stor høyde og ser rett ned, jeg blir seriøst så shaky. Og ja, jeg har rett og slett ekstremt høydeskrekk. Nummer 2 er at, den her er kanskje en del av dere som vet, men jeg har tjenestegjort i Forsvaret i Hans Majestet Kongens Garde. Og det var da fra, ja, egentlig hele 2015. Så jeg var jo ferdig der i desember 2015. Det kan jeg at det er noen som vet, men det er i hvert fall en ting om meg. Nummer 3 er at jeg hater makrell i tomat. Altså, jeg kan ikke fordra det. Jeg klarer rett og slett ikke lukta. Hvis jeg kjenner lukta veldig nært, eller kjenner den veldig intenst, så ja, jeg brekker meg nesten bare ved tanken. Og en artig ting der, når jeg var i guiden, så hadde vi noe som kalles for et lueløp. Det er rett og slett 24 timer med helvete, der du gjør masse unødvendige ting. Du får ikke noe mat, du får ikke noe søvn. Du får bare rundt og marsjere med en stor sekk, og gjør masse unødvendige ting som sliter deg fullstendig ut. Etter cirka 12 timer, vi hadde vært, vi hadde sikkert vært i sånn 14 timer uten mat eller sånn, så var vi på toppen av Tryvann. Vi fikk utdelt det første vi fikk av mat, og det eneste vi fikk i løpet av de 24 timene var da en sånn liten sånn porsjonsboks, en sånn rund boks med makrell i tomat. Og jeg hatet det, men jeg spiste faktisk da, for at jeg var så desperat etter å få i meg næring, at da spiste jeg faktisk makrell i tomat. Men jeg kan faktisk ikke huske at jeg nesten brakk meg en gang, så sulten var jeg. Men når jeg på en måte ikke er desperat etter det, så er jeg desperat etter mat, og kjenner lukten av makrell i tomat, så seriøst, jeg brekker meg. Jeg klarer ikke. Nummer 4. Jeg har aldri hatt en alvorlig skade. Jeg har aldri brukket et bein i kroppen. Det eneste som, det er egentlig ikke dramatisk skade engang. Jeg fikk en finger, den fingeren her, fikk jeg ut av ledd på en fotballkamp, når jeg stod i mål. Så den pekte liksom rett ut, 90 grader, i feil retning. Det er det eneste jeg har hatt av nærmest dramatisk skade. Det kan ikke kalles dramatisk engang, for det var ikke noe vondt. Det var bare å få fingeren på plass, liksom. Så var det litt vondt noen dager etterpå når den hovna opp litt, men bortsett fra det så har jeg ikke hatt en eneste alvorlig skade. Jeg hadde liksom små trøkker når jeg spilte fotball og håndball, men jeg aldri hadde en dramatisk skade. Nummer 5 er, når det kommer til fotball, så når jeg spiller fotball, så liker jeg mye bedre å legge opp til et mål enn å score målet selv, altså en assist. Jeg synes det gir en mye bedre følelse og en mye bedre stolthetsfølelse, for at mange kan eventuelt nærmest fiske til seg et mål og få inn en tap inn, liksom. Men en målgivende passning vil som regel være noe bra du har gjort uansett, da. Du har gjort et godt valg, du har slått en bra passning. Så når det kommer til fotball, så foretrekker jeg å legge opp til et mål i stedet for å score et mål.
nummer 6 er at jeg har et utrolig godt sovehjerte. Jeg klarer seriøst å sove når som helst, hvor som helst, og uansett hvor mye jeg har sovet før jeg eventuelt har lyst til å sove, så kommer jeg til å klare å sovne uansett. Så jeg har et fantastisk godt sovehjerte som jeg er nesten litt stolt av, for at folk eventuelt klager for at de, jeg fikk ikke sove i natt og sånn. Jeg søv godt uansett, da. Nummer 7. Ja, 7. Det var riktig. At jeg er et sykt ordensmenneske. Hvis jeg har ting som flyter rundt på rommet mitt, jeg klarer det ikke, jeg blir stresset. Så ting må på en måte ligge på en bestemt plass. Det kan ikke ligge... For eksempel, mobilladeren min, da. Den kan ikke ligge bortpå der. Den må ligge under her på pulten min. Fordi at hvis jeg først mister en ting, så er jeg utrolig dårlig på å finne igjen. Så jeg må ha ting som ligger på faste plasser, så jeg vet at, ok, hvis jeg skal ha mobilladeren min, så vet jeg hvor den ligger. Hvis den ligger på en annen plass, så finner jeg den ikke, rett og slett. Så enkelt er det. Nummer 8, ja, er at når jeg var liten, da snakker vi veldig liten, da snakker vi sånn 7 år, så var jeg sinnssykt dårlig taper. Jeg kunne liksom, hvis vi spilte en fotballkamp da, når jeg var cirka 7 år, og jeg kanskje ikke skåret et mål som jeg følte at jeg, det målet jeg burde jeg liksom skåret, da kunne jeg rett og slett begynne å skrike, og rett og slett gå av banen og nekte å spille. Så dårlig taper var jeg når jeg var liten, men... Jeg tror kanskje det gjelder fortsatt. Jeg tror fortsatt jeg er like dårlig taper nå, men litt på en annen måte da. Altså, jeg vet ikke om det er for at jeg er dårlig taper, eller om jeg har et såpass konkurranseinstinkt, at jeg forventer såpass mye av meg selv. Det kan ha noe med det å gjøre. At jeg forventer såpass mye av meg selv, og så blir jeg såpass skuffet hvis jeg ikke lykkes. Det kan ha noe med det, men ja, jeg liker ikke å tape. Det er ganske sikkert. Nummer 9 er... Ja, 9, riktig. Er at favorittmaten min er sånn... Altså, de fleste sin favorittmat er kanskje sånn pizza, pannekaka, kebab, jeg vet ikke. Det er i hvert fall ikke noe av de normale tingene til meg, da. At favorittmaten min... Jeg har egentlig to. Jeg er litt usikker på egentlig hvem av de toene jeg liker best, men det ene, det er sodd. Og det andre er da det vi kaller i Trondheim for klubb. Noen kaller jeg kanskje for kumle eller raspeball. Ja, mange forskjellige navn på det. Men i hvert fall, når vi kjenner sodd, altså, i konfirmasjonen min, de fleste har jo gjerne koldbord i konfirmasjonen sin. Men jeg er så glad i sodd at jeg hadde faktisk sodd i konfirmasjonen min. Så sær er jeg nemlig, ja. Så favorittmaten min er da sodd og klubb. Så fakta nummer 10, den aller siste, kommer her. Det er at jeg har faktisk spilt en fotballkamp på Lerkendal stadion, altså stadion til Rosenborg. Det spilte jeg i en finalekamp i en ganske så stor turnering i Trondheim, da jeg var 16 år. Så da spilte jeg en finale der, i en cup som heter for Scandia-cupen. Det er liksom den store sommerturneringen i Trondheim, da. Og den finalen vant vi faktisk, men ja, jeg har spilt en kamp på Lerkendal, som er en av mine egentlig morsomste og stolteste øyeblikk, var å faktisk spille der. Det var, ja, det er noe som jeg kjente å huske resten av livet, og være utrolig stolt over. Men det var i hvert fall 10 ting om meg du kanskje ikke visste. Jeg håper dere synes det var litt interessant og lærte å kjenne meg litt mer. Jeg synes det i hvert fall var litt artig å gjøre denne videoen her. Så ja. Igjen, tusen takk for 900 abonnenter. Jeg håper ikke det tar lang tid for at vi når 1000 abonnenter. Så da har jeg lyst til å gjøre noe skikkelig artig for dere. Jeg vet enda ikke hva vi kommer til å gjøre, men altså, det er en god stund til jeg kommer til å nå 1000 abonnenter, det er jeg ganske sikker på. Men at vi kommer til å nå det en gang, det håper jeg, og forhåpentligvis så fort som mulig. En annen ting før vi avslutter. Som en takk for 900 abonnenter, så har jeg lyst til å starte opp en ting som jeg
aldri har gjort før, og det er livestreaming. Jeg tror ikke jeg kommer til å få til å livestreame. Jeg hadde veldig lyst til å livestreame til helga, men jeg tror ikke jeg kommer til å få til det. Jeg tror at jeg skal til Oslo og besøke en bror. Så kommer jeg ikke til å få streama før kanskje neste helg etter der igjen. Vi får se. Men linken til min Twitch ligger ned i beskrivelsen, så dere kan bare gå og følge meg der. Ellers så kan dere følge meg på Twitter, Instagram. Det er der jeg kommer til å legge ut informasjon om eventuelt når jeg streamer. Men det blir nok ikke før om kanskje 2 uker uansett. Så det er god stund til. Men det er i hvert fall en ting som jeg har lyst til å gjøre, om ikke så alt for lenge. Jeg tror jeg begynner å få litt sånne ting på plass, det er bare å få tida til å gjøre det. Så da vet dere det, at jeg kommer til å skal prøve å få streama etter hvert. Men det var slutten på videoen her. Hvis du likte den, legg igjen en like, så blir jeg veldig glad. Og hvis du er ny til kanalen min, så kan du trykke på abonner-knappen under. Så snakkes vi i neste video. Ha en fin dag videre. Ha det bra.